Hvorfor er krim så populært i Norge? Mm, jeg vet ikke. Jeg, har, uh, jeg ble jo spurt om, om det ofte både, altså Hvorfor er norsk og skandinavisk uh, krimlitteratur så populære i utlandet? og Hvorfor leser vi så mye av det? Uh, jeg vet ikke. Uh, ikke. Det hender at jeg prøver å komme opp med smarte svar på det. Men uh, uh, sannheten er at jeg vet uh, uh, Jeg vet ikke. Altså, når det gjelder det at det skandinavisk krim er blitt en eksportartikkel, har vel noe kanskje å gjøre med at uh, det var en sjanger som ble stuevarm i de litterære kretser allerede på 70-tallet med Sjøhval og Valø, som var da de svenske Gudforeldrene til skandinavisk krim, som de sørga for at krimlitteraturen ble tatt eh, fra kioskene og inn i de seriøse bokhandlene. Og, og ble anmeldt på lik linje med, med annen generell seriøs litteratur. Eh, og som gjorde at rekrutteringen til sjangeren eh, skjedde Blant unge, talentfulle forfattere som ellers kanskje hadde valgt andre sjangere, de brukte krimsjangeren. Og det vi også ser, det er at de store, seriøse forfatterne i Skandinavia eh, og her i Norge Ta en Jan Kjærstad, en Lars Saabye Christensen, eh, en Roy Jacobsen De har alle på et eller annet tidspunkt eh, skrevet en krimbok. Så Det er på en måte en ting, det er en ting man gjør her. Altså det, ligger i, det ligger i tradisjonen. Det er vel en begrunnelse for at det er såpass mange som skriver det. Men også grunnen til at så mange leser det. Det er er... at du er, Det fins et sjikt av kvalitetskrimlitteratur, en ambisiøs krimlitteratur i, i Norge. Og det, det er såpass mye å velge mellom. Når det er sagt, så skrives det akkurat like mye dårlig krimlitteratur i Norge som i alle andre land. Minst like mye. Men kanskje det at det er så lite kriminalitet i Skandinavia generelt, har noe det å si? Jeg tror nok det at jeg innbiller meg, og uten at jeg vet det heller, så innbiller jeg meg at det leses mindre eh, krigsromaner og ses mindre krigsfilmer i krigstid enn Det gjør i eh, fredstid. Eh, det er nok noe med det å sitte med en krimbok i en trygg stue foran peisen eh, og oppleve eh, kaoset der ute, og se på kaoset på en sånn trygg avstand. Eh, krimlitteraturen er jo på en måte en, eh, som, som sjanger, altså en klassisk krimlitteratur, den klassiske krimlitteraturen, er jo en konservativ Form, eh, hvor det starter med et mord, altså kaos oppstår, og så er det klimaetterforskerens oppgave å eh, gjenopprette ro og orden og tilbake til status quo. Altså en på en måte en, en en konservator av det eksisterende og fungerende samfunnet. Og det er jo, det er jo trygt og godt. Så eh, jeg, jeg tror det er en blanding av et spenningsbehov men også et, et trygghetsbehov. Det at vi vet at i slutten av boka så skal vi tilbake til det bestående. Men er det vanskelig å eh, skrive om eh, slike forferdelige ting som drap og eh, voldtekt? Altså, er det lett for en forfatter å drepe en eller annen person inni boka? Ja, det er det. Altså jeg, jeg jeg ser det eh, altså det, er noe som, det, er, det er et uttrykk som egentlig betyr noe annet, som heter karakterdrap. Eh, eh, og, og, men det er sånn jeg ser på det i en, i en bok. Altså det er at det, det er, Man fjerner en karakter. Og det må ha drapet i seg selv er ikke det jeg tenker mest over. Altså det blodigere, altså det, det voldeligere i det, det er jo en, det er jo en form for estetikk og etikk i krimsjangeren selv som bestemmer det. Ikke hvilken link den døgnvis har til, til uh, drap og vold i det virkelige liv. Uh, Men det, det, altså det som er viktig for meg som forfatter det, er hvilke dramaturgiske følger har det. Uh, hva, hvor i fortellingen er vi? Hvordan påvirker dette den videre fortellingen? Og emosjonelt hvor? Treffer jeg leseren med det her? Så for meg, er vi, altså som knivforfatter sånn sett, så er man vel en, mer som en kirurg. At man, man løfter kniven og, og, og skjærer med skalpellen uten at man liksom tar inn over seg den det, det, det dramatiske i det, egentlig. Men tilbake til det fredelige Norge. For fire år siden, 22.07., tre år siden, ble det begått forferdelig kriminell handling. Breivik drepte folk. Hvordan kan vi forklare dette? Norge er jo et fredelig land, og så kommer Breivik. Hvordan er det mulig? Uh -huh. Det, jeg tror at det er fullt mulig i alle land. Altså på ethvert sted. Selv det mest fredelige sted, som, vi, som Norge er et, er et fredelig land. Det er, og, det, og det kan skje på ethvert tidspunkt. Personlig så, så tror jeg ikke at det er sånn at Breivik lå var en logisk Eh, eh, klimaks på en eh, samfunnsutvikling i, eh, i Norge. At det nødvendigvis er noe i det norske samfunnet som, som produserer en person som, eh, som Breivik. Eh, det var ikke en sammenfall av mange forskjellige ting. Blant annet det var jo tilfeldigheter som gjorde at han ikke greide å gjennomføre det. Hvis de tilfeldighetene ikke hadde falt sånn at han hadde greid å gjennomføre det, så hadde du sannsynligvis ikke stilt det spørsmålet nå. Vi hadde ikke sittet her. og og, og, og prøvde å lage en analyse av det norske samfunnet på, på bakgrunn av, av det. Så det kan ikke hende at hver dag så er det en, en, en nesten-Breivik-hendelse der ute som vi aldri får, får høre om. Det gjenstår å se Jeg tror fortsatt så er det, dette er jo en Utøya-massakren er en hendelse som kommer til å være med min generasjon av den norske befolkning til vi dør. Altså, det er jo den, den mest forferdelige hendelsen som har vært her. Men jeg er fortsatt usikker på hvilke om, om det vil bli stående som en viktig politisk hendelse. Det tror jeg nesten ikke. Og det er ikke sikkert at det vil være et, et, et Nasjonalt traume slik palmemordet var for svenskene, hvor de aldri oppdaga altså De fant aldri ut hvem som hadde gjort det, og hva motivet var. Her har vi både gjerningsmannen og vi har vel et uh, 1500 siders lang forklaring på, uh, på hvorfor han gjorde det. Uh, og det er heller ikke sikkert at det vil ha en sånn politisk konsekvens på hvordan vi ser på oss selv, hvis du tar 9-11 i, i USA. Så tvang jo det på en måte alle amerikanere til å stoppe opp og spørre seg selv hvorfor hater så mange mennesker i verden oss. Her er det én en enkelt person som, som hater. Så, sånn sett så, så kan det gå an at det i ettertid vil bli stående mer som en naturkatastrofe på lignende med et jordskjelv. Det, det er den type ting du ikke kan beskytte deg mot. Og kanskje ikke skal beskytte deg mot heller. Hvis et samfunn skulle beskytte seg mot enkeltpersoner som Breivik, så kan det hende at vi ville måtte skape oss et sikkerhetssamfunn ingen av oss egentlig har lyst til å leve i. Vet du hva kommunen heter der hvor Utøya ligger? Uh, Mm, nei, da måtte, jeg, uh, da måtte jeg tippe. Altså dette ligger jo like ved altså like før Hønefoss. Uh, men hva, er dit, nei, hva heter kommunen der? Hole. Den heter Hole, ja. Det, det er kunstgalleri der. Det stemmer det. Det er kunstgalleri der. Det ser rett ut på Utøya, du har rett. Ja, Hole, ja. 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 Hva er din kommentar til det? Uh, nei, Hole er et nokså vanlig, vanlig norsk navn. Og navnet er ikke henta derfra. Navnet er henta fra Eh, en annen kommune som heter Nesset kommune, hvor det var en lensmann eh, som het Hole. og Bestemoren min bodde der, så da jeg var liten og, og hadde ferie der, så, eh, så pleide bestemoren min å, å, å si at hvis du ikke er hjemme til klokka åtte, så kommer lensmann Hole og henter deg. Så Hole er kriminelt belastet ja. for, for all fremtiden nå. Ja, ja. Men eh, La meg ta en liten avstikker til pappaen din. Fordi du hadde en pappa som hadde en spesiell fortid. Kan du si litt om det? Ja, jeg går ut ifra at du, du tenkte på at han under krigen, da han var 19 år, så hadde tyskerne okkupert Norge. Og da meldte han seg frivillig til å slåss mot Stalin. På, sammen med tyskerne. På østfronten, altså Norge har grense mot, mot Russland. Så Han var frontkjemper? Han var frontkjemper Og tilbrakte store deler av krigen i skyttergravene utenfor, utenfor Leningrad. Og andre delen av krigen tilbrakte stort sett på, et, på en lasarett i Østerrike. Ja. Tilfeldigvis så, så var pappaen min Inne i Leningrad, mens pappaen din var utenfor. Ja. Men når du ser meg, så kan du tenke deg at det gikk bra med ham, da. Ja. Så det er merkelig Men uh, hva var hans motivasjon? Han reagerte ikke på nazi nazipropagandaen og ideologien? Og han kom fra USA da han var, han var 19 år. Jeg fikk ikke vite dette før jeg var i tenårene. Så jeg var jo, og jeg var jo sjokkert, for jeg hadde jo vokst opp med denne forestillingen om den tyske soldaten og, og nazisten som selve altså definisjonen på, på ondskap og grusomhet. Så jeg husker da jeg skulle forestille meg faren min liksom, i, med denne tyske hjelmen. Så husker jeg det var for meg Det var helt umulig. For han var en, en, en person som jeg, som, jeg, som jeg respekterte og likte så godt. Uh, så, så jeg måtte jo spørre. Uh, for han fortalte dette her. Og han fortalte også at han satt i tre, tre år i fengsel etter krigen for å, fordi han uh, sloss med tyskerne. Og uh, han var ganske klar på det og sa at det var, uh, jeg tok feil. Som han sa, jeg, jeg tok feil, og for det så satt jeg, fikk jeg tre år i fengsel. Og det syns jeg var en eh, fortjent straff. Eh, men jeg måtte spørre, da. Hva er, hvordan kom du til å gjøre det valget? Og dette er jo en ting som også er litt eh, fundamentet for boken eh, Rødstrupe, Som handler om akkurat frontkjemper, norske frontkjempere under annen verdenskrig. Hva var eh, motivasjonen deres for å gjøre det? Han fortalte han kommer eh, fra USA sammen med sine besteforeldre. Uh, og er sterkt uh, antikommunistisk. Uh, de kommer, flytter tilbake til Norge, som de utvandrer fra da faren min var nyfødt. Uh, og uh, man ser at arbeidsledigheten i Europa er høy. Det er uh, økonomiske krisetider. De gamle demokratiene er uh, bankerott, sånn som Frankrike og England. Uh, det ser ut som at det er de som skal overta uh, i Europa, det er de sterke mennene. Som i dag, på det tidspunktet i Europa, er Hitler og Stalin. Og uh, han sier da at i valget mellom, og Norge ligger klemt inne mellom de to landene, han sånn, sier at det er for, uh, for han i valget mellom Stalin og Hitler, så, så velger han Hitler. Uh, og at det var slik verden, uh, verden så ut for han i, uh, i 1940. Han satt forresten uh, var at Han satt inne. Først så ble han fengsla av tyskerne fordi han skrev på, på sin skolepult På gymnaset så skrev han eh, anti-Hitler-ord eh, på, på pulten sin. Eh, og, og en annen ting er altså at moren min og min mors familie var i motstandsbevegelsen. Men de møttes da etter, etter krigen. Men jeg husker jeg, jeg spurte alltid hvordan var det. Hvordan var det bryllupet med de familiene fra, fra de to sidene. Men det, det gikk nok greit. Eh, faren min hadde jo også kamerater som var i motstandsbevegelsen. Eh, og det var aldri noe tema jeg, jeg spurte dem senere. Dere var ikke redd for å bli angitt av faren min? Men som sa, det var ikke en ting de tenkte på engang. De var bare på eh, motsatt side, og de kunne sitte og diskutere det her. Og så var det nok at faren min ble respektert fordi han han meldte seg jo frivillig til å reise i, i, i krigen. Altså han Han risikerte livet sitt for noe han trodde på, selv om han tok feil. Så på en eller annen måte så tror jeg nok at han Jeg sier ikke at alle respekterte han for det valget han tok, men at det, var i hvert fall, det sto i hvert fall respekt av det at han At han Ja, altså som sagt at han risikerte noe ved å, ved å foreta det valget. Det var mange i Norge under krigen som uh, samarbeida med, med tyskerne. Og som, uh, altså som tjente penger på å gjøre jobber for uh, tyskerne. Og som hadde hel, altså klare økonomiske motiver for å samarbeide med, med tyskerne. Det var, de så nok sånn at det var litt annerledes med, med, med min far. Han, uh, han, han, hadde, han hadde ikke så mye å tjene på det. Han var en, en gutt på, uh, på 19 år. Men, jeg, måtte, jeg spurte jo selvfølgelig også hva med jødeutryddelsen? Hva med, med konsentrasjonsleirene? Hørte dere ikke om, om det? Og det faren min sa om det, og han sa at det var... han var jo klar over at eh, Hitler eh, ikke var glad i jøder. Eh, og, eh, men som han sa at det var jo ikke sånn Som man husker det nå i ettertid, at, at Tyskland nærmest hadde mono, monopol på antisemittisme. Det var jo altså utbrutt over hele, hele Europa. Man hørte rykter sa man om, om konsentrasjonsleirene. Men man også sa, at under en krig så er, så er det rykter hele, hele tiden. Eh, 90 av av det, det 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 er ikke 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 sant. Og han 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 sa sa at han trodde ikke på, han trodde ikke at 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 trodde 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 på jødene ble forfulgt, at de ble ble forfulgt de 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 inn, det var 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 klar over. Men dette med at de ble i det var for utrolig. norske sammen der, var ingen som trodde at de kunne